Nei, for noen kanskje, nei, men også kanskje også like klassisk musikk, og det skal vi gjøre litt av nå. Ja! Og det passer veldig fint da når vi har disse to gutta, som har klassisk bakgrunn for å bare due. Og begge to har akkurat hatt eksamen og kommet ut med stor A. Yeah.